ferdig, gå! Oi, han løper på glatta med en gang. Nå runder han hjørnet, nå kan det gå gærent. Han kommer seg forbi svingen, han har ålet fart. Ja, mer enn han har trodd. Og nå er han bak bygningene, så akkurat nå ser vi han ikke. Vi får bare speide rundt i hjørnet til venstre. 13, 15 sekunder, 16 sekunder. Han kommer ikke, dukker ikke opp. Han klarer ikke tiden til Bjarte Tjøstheim. Hvor har du blitt av han? Han kommer der! Han må der ut, han løper imot mål på 25, 54! Det er utrolig!